Hei, hei tid, så det atter her vi har nødje parste av Hjertamål. Og vi det Anja Hansen som teker opp og redigerer, og så det Ronny Petersson som teker seg av tog som vil gjøre gjøre, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og dette her sendingen Hjertamål. Og tog ferdig jeg spyrer, Paul. Hva ligger til her hjertet der, Paul? Ja, det som hovedtidser med, altså, og Jesu vikene, kan jeg si, at dette fra 4 Korinthbrev 12, og det særlig av 2 vers, det han sier, dette hendte 8 til 4 døme. For jeg vet skulle ikke ha hoved til et ytla, og så tar høtt og hoved til det. Altså det som hendte var dette, at ja, så det er bare så versen framan undan. Jeg vil ikke brøve at det skal være avkommet av fedre råkere av rundt skoinon. Alle rundt skoinon, og alle kjøkken her, var alle døpte til Moses, og i skoinon og i havnen. Ut av alle samme antallige mat, og så kommer dette verset, 4. verset, og drukk og alle samme antallige drikk. Så det drukk av henne antallige klett i fyltetøymon, og kletteren var Kristus. Det var jo god om kan takke til tester av tøymon. Det var jo slitt ned i øymørsen. Og dette hendte 8 til 4 dømme, for jeg vet skulle ikke ha hoved til et land som tar det hoved til det. Dette virker ikke først til etlå som nækka oppbyggende, men for meg har også om det at enda heser som fører ut av Egyptaland, enda så tøymon var det Kristus som skriver stentor. Og kletteren og i fyllte tøymon, antallige kletteren og i fyllte tøymon, var Kristus Jesus. Ja. Så det Kristus. Det det som stekker vi. Akkurat, ja. At enda i tog tilstand, så släppte god av någon kant, ja. Nei, det er fantastiske mynter som ligger ui øtlet nær som som folk ikke var utfyrir og var i jøknene. Ja, helt en standard i at han her skal dreda fram 8 til 4 døme. Så vidt ikke skulle hava hov til et ytl. Akkurat, ja. Ja, og i samband med dette så leie etter ut i morgen, og dette skriver jeg til deg som har leika, og at dette 8 til 4 døm. Drukk og av noen antallige klette, og i fyltetøymon, og kletteren var Kristus, 4 Korinthbrev 12, og vers 4 og 6. Kristus elskar alt og stender til ved li, stiger til og djevor til sin trykka fri. Intar til og bester med av nødson til. Trykka vil de om at Herren der nær. Og så dette verset som helt husker så vel fra Josva 8:9. Har vi ikke sagt vi til at du skal være horestor og sterskor. Ikke med samme måte og ikke reast. Tog har en god tøyne vittar og i øtlån som tog forståndra gjør. Ja. Akkurat det her. Ja, så ja. Og selv er jo også utvalgte folk. Og det er nok så selvsamt at suttja hvordan han fer vi sine falskje, hvordan han alltid sikver, trofaster, og hvordan han leier til fram, og legger seg her antallige myntene og i dette her til okken, som han nevner her, okken til 4 døm, ja. Og her ligger så, og fætland ikke av mynter og gjør nær. Det som så kom jeg hukse om det, og vi nevner kletten Kristus her, det ta i godgav Moses på om å slå kletten, og han så gav han ærefri på om å tale til kletten. Og i baden før og ranns og vatten ur, det var jo støtt i øymørsen, ja. Og hadde i den grad bruk for vattnet. Og han var trofast. Og han fyllte det.
Og hatt det taler jo inne til andalige løyve til okken nu. Og på en måte kan man si at hesten heimer for okken en øyemørska, men vi har noen øyeokken, så det heller ikke en øyemørska. Ja, til nettopp til, og jeg trygg ved at han veveren som Paulus gjørte, som over vi antan skrivet han nye, da. Ja. Hese brøven, ja, og særlig at det hette minner han hever om til som han selv vil lise ur skriften som jo ble skrivet her. Og han var en av de motnast at lese skriften her til høyre vidt, altså. Ja. Men ikke før han møtt Jesus. Da kom hentanforklaring, hentanfragrøringen fram, som tar fram og fyrer. Og det ble så størst for meg morgen. Også det til at en som søker etter med tryggvand, og det ved og er som verste, som han helt han skal halta fram vid, inntil han ikke her mer. Han møter Jesus Kristus, og gjennom veldig ljøse, sterskere enn skyene av solene, og smetter til gjerder, og høyre han sier, Saul, Saul, hvor jeg søker til at mer. Det har vært harsht at sparske mot i åtten. Og så sier Saul og Tarsos, hvor du, Herre? Og han får hette svære, Jesus, han som du søker det. Til mange år så han hatt festes gjennom mot synne. Høyre Jesus Kristus sier, han som du søker det. Altså alt enn standard. For jeg søker til å være mer. Ja. Altså så tatt at hånden det vid bonten. At han kan ikke uttale seg langt og utan vekkene okk. Han i okk. Lika mokkar hans tempel. Tempel eller antans. Ja, ja. Så tar han talar i okkon, så talar han som om at vi han. Og dette kom fram for meg og jeg tar jeg for til lakman, og så det jeg folk her. Og jeg sånn øyne med over en smulte som etter vel, og jeg stod på ham, han gammal med over, og konan ferdig hjem til herren, og en svier sånn var vi gjennom. Og så sier han, det lust etter tykkene morgen, sier han. Det sa han, jeg vil omgang til å se han mannen, så gleder han altså i uttrykk, som tar han sier til. Ja. Og så sier jeg ja. Og ber meg ikke undan tog at det var godt. Men helt til hinveien, ja, så er det nå Herren som taler, som jeg ofte ender til ikke sjansen og Ja. Og jeg til, og Herren kan virke om til han ikke kan. Og hatt det som vi ikke kunne nække, ikke sant? Ber tog fram året, alt annet gjør han. Og så siterer jeg bare for noen reaksbrev i 8-16 og 18. At alt gav, vi må alle finne minnes som Jesus bor i. At alt gav, at folk gav åman fra, kommer nye fra ferie i ljøsene. Her som ikke brøyting at det skiftende skutt. Tja. Og så sier han bare ikke 18 år. Etter vilja så innom fattiga nok om i sannlagsåret, så vi skulle være fromgrav skapning hans her. Her sørger jeg et atter, som Øystein gikk opp for meg her, sier at jeg leste første fer, og husker jeg om at fromgrav hans her, for jeg vil skulle være fromgrav. Ja, sier han, tid og i mer. Altså tid og i mer, og i tikkon, fromgrav. Og hatt en så hovvedkjande hoksan at hon ordentlig nemer vi personen som vi nu. Eller skapningen som vi i, altså. Til felag, sant? Ja. Til ikke Daniel og jeg og så framveges og Anja som tekker opp, men til Herren som oi okkon slipper alt. Til alle til sitt folk. Og møvelig øysene
alla till det som ännu inte har att inte med till honom som sönnen personliga frälsare. Och så Paulus inte gjort det för en dag. Han mötte honom. Nej. Jag hade ett att det hade en öjlig stark lysning till hux om Paulus. Allt det här kände han alltså fullkomligt, jag tycker han var så åttan allt som var, ja. Men så länge som han inte heje finner sig skølene fra egen, så han ikke, så var han blinder. Andaliga var han blinder. Han kjente året, helt han, men han kjente det ikke. Altså han dotte bokstaven og alt det, men han sa ikke Kristus ui øtles ned, altså, før enn egen var leden opp på en ordentlig. Og tog ble det så øyla symbolsk til at han var blinder, han var helt starblinder. Og ta så Ananias kommer og blir i fyrjånene, ta fotel en så skøl fra egen hans her, og han ble døpt til det. Og ta fettel alt på plass, John. Ta fettel alle brikkene på plass. Alt det som han hever lært og hever doa og i viten om, det har blivit till liv ugenom, alltså beinleis är livande andalet liv in i ugenom, och tog ser han Kristus och just ner klettnon, och det andaliga dricken som hela andarna. Fast det kanske inte mer sägande att Malberg så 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 att är som ovite alltså och i altre fick färtrigasen här tog att hørte som nekvar bådskaper taler om nettopp om et her. Hvordan menn kom og hadde møter en av viko, og som han avvitt kunne sitte her, og fullkomelig han gjøta til å høre der tale, og færre jøk noen skriftene og inne brøvene, og lovtvist øyne her vi henne fra dette som hendte Saul Tarsos, da han møtte Jesus, hvordan hukkbårer hans har blitt fullkomlige himmelventur, og gjærbonden æren som nekka mennesker kunne være, og helt til å være at han er god til at takk at det som tror jo han er døven, altså. Altså, til en øyne måneder, Ja. Og hentar hovedet, og så hesten her hoveden, hentar han hovbestingen omanifra, som kommer omanifra. Ja, hon kommer beinleis omanifra, til og åttan til, så jo ikke, og i hele tiden, så var det sagt om Jesus, at altså, åttan han ikke til at du som tilhører, alt kommet eller vært til vi honom og av honom. Alt skapar verste som det Og så har det her enderskapene som langt framt. Altså, antallet, i andan det framt, at vi enderskapt og i Kristus. Ja, og nødde skapninger, altså. Jeg har sagt at jeg forstår det. Nei, endelig ikke. Jeg har meg til langt å ta etter her, hvordan kan han ta seg om at kletteren som følte at han var Kristus. Kristus var for så vidt til okkara hoksan ikke inn i myndene. Det er for ikke noe i mørst. Nei. Men han sier til at det var Kristus, og så det et uttrykk som kom inn i min hova, som sier til at alle versene var fullgjort fra avløkene og det. Ja. Altså, Gud sa at så et vers fullførst langt og nødt, og han lever ikke i tøy som mitt liv i. Han lever ikke i tøy, ja. Men han ser at så at det sier underfulle hentingene av være vereløse, det nekkert det var til, altså. Akkurat. Og akkurat hver senter, jeg hukte ikke etter det i morgen, jeg hadde derfor ikke etter det, men at det stendte så, og i skriften i øysene, ja. Og jeg halte den første som anvendte meg om at minnes til at det var mennar Mikladel. Til han var en medvår som troet tog, som god sier. Ja. Altså, ikke noe annet, altså. Troet tog som god, det skriver nyer. Ja. Og vi andre noen av menneskene, altså. Ja, det akkurat det, og jeg sier jo også om at det som det som kan bli en
eller som faktiskt vanten till och öllorna, det att hvis vi inte liva av häson här andaliga klettnon, av som drittjenon som kommer från sin andaliga klettnon, och vad så det? Och jo, det hela anden, som, alltså hela anden och Kristus, det olösligt, da. Det kan slett ikke sluta, att det är samma. Alltså, ur klettnon kommer som drickeren, och det är samma det. Men hvis vi ikke liva av oss ned drittjenona, så har vi så mye nekk forstand og vit, at vi kunne sjølve røyne å få akkurat bort ur, og det blir så til mer eller minne formulere læresetninger, som mennesker har lært. Og vi kommer jo inn i denne heimen som barn, som avvitar, og hvert av får akkurat vitan fra? Jo, vi får akkurat vitan fra dem som eldre enn vita. Først og fremst akkurat for eldre, men så vukkast horisonteren. Og vi må jo lære av teimene, men at det kommer til at det andalige, så det en andal læremester inne i boladen. Da vi kommet til trygg av Jesus Kristus, så vi nødgerskapninger, vi endrefødt, og livet et nytt liv, og her var et nytt liv. Og til det livet, her var vi en høves mestere til å lære oss, og til hele anden. Og han her var begge to og jeg og Paul, og vi har bruk for å ha beinleis samband og samfella. Vi hentet her læremesteren, som Jesus sier om han skal teka mer og kunne ikke tikke. Og vanten og han øyelig reisende. Det at vi faktisk pjøvast han ikke, så vi har sånne ekva læresetninger, nästan sagt fra de gamle, som Jesus viste til, han tog seg vi farserende. Altså, mekanismen akkurat der som tja gjøt noen her, farserer noen og satikerer noen og den skriftlærte, at, ja, men, det har lært sånn at det har ikke bruk for det som drittjen. Det klares. Alltså jag kommer också som Janne tar och vi vet för det noe till som långt att ta fäta i andan. Alltså som man säger vi andan och lär mig att tala om det så att det kvartser upp älta. Och ger mänka svalna säla som ligger i sintenes ält. Här så jag vi saula. Braut ner i hjärsta och sinne. Allt mig själv och ner. Nu är det inne alltid. Ta bådskapet byrste sig inne som vören och hjärstafer. Och vi läser i 4 Timoteusbrev 3 och vers 11 och 12. Och allt som vilja leva godliga och i Kristi Jesus skulle vara ätsökt. Och så säger han i vers 14, men ver och i tog som tog hever last. Och som tog är vår sannförder om. Tog varst jo kvar hever lastet till. Och kvar är det till god in hela anten. Långt att ta fänka i det. Fra tajmon tog det sött det. Att det är inte vid, men det är han och Jakob som säger detta vid det. Ja. Och så säger han här, och du känner från batten av dina höjlöva skrifter, han får på en av tilltan, som kommer göra till voisan till frälso. Alltså, till ger och voice. Och till en öjlig månra, till vi spelar vi och egna visdom in som om att det kan erstatta sannlöjka. Det blir släckt till. Nej, det blir släckt till. Det är upprånen vid borsterna. Och så säger han detta här. Vi är to och i tog som du last. Och som to erst var en sannförder om. Du varst ju kvar du lastet det. Och du känner från batten av hina höjliga skrifter som kunde göra till voisan till fräs vid tryckva Kristus Jesus. All skriften. Han får slett känna människor här. All skriften är innblåst av gode och är nyttlig till lärdom, till sannføring, till rattløying, till uppfattande ratthuse. Så Guds människa kan vara först för fullkomme. Så Guds människa kan vara fullkomme först för att göra allt gott verk. Så hvor är det snär? Det är Guds människa och mer. Ja. Og til Guds mennesker i ødlom tannsrik var Jesus. Og hvordan det til
Her ånga grönser. Du kan ikke avmarska god til å være hetta, og hetta det retta, og så framvei. Nei, akkurat. Men det så det som anten slipper fram at det lov i okkara, at teka av honom, som Jesus sier, teka mer og kunnkjera tikk. Han skal teka av mer og kunnkjera tikk. Tog at året værholdt, og tog bostad mitt nokkara, fotra og nøye sannløyka, og vi sjå dårtansara, men det var som en øynbåren sånner her fra Færsvinn. Altså, han så det en standande og værvøytande ante, eller anten, som god, som hever til oppgave, at få åkna være som han vil. Jeg husker om 4 Petersbrev. Og i første kapittel, vi kan lese fra vers 8, at han elsker tid, ta tid ikke å se han, og ta tid nå ikke suttja, men tryggva. Gledes tid i hånden vi avsigeligere og dyrmettare glede, og nå male for tryggstikkere, frels og salene. Og så det det som kom tankene om med å ta seg i Johanne. Om hesa frelse var det profeter granskave og rannsakave, teir som profeterar om nøyina og i tid skulle få. Teir granskave hver eller kvosse tøyen vær og i antikristus som uthemme vær, vusti og teir han framan undan vittna løyingar Kristusar og dorduna atana. Og teir må vær åpenbæra at det var ikkje seg sjálvun, men okkon tar tante vi hesum, som nu tikkum boa vid teimon, og jeg har kunngjert til evangeliet og i hele andanon, som sender hver av himle, hesum som enklar troa etter skoa innoi. Og så kommer avheitanen, gire til enda skinnestikkara, veri edru og sette helt og fullt vanntikkara til nøyina som tikkum veitest i åpenbering Jesu Krist. Halt en standard det. Det var en bibeltum för några snarare så igen ett land. Ja, en 2 månader, 3 månader sedan. Och en av 2 månader som var av bibeltum och som inte var något lunch, men efter görskvällte. Och ta kommer jag ihåg som heter detta versen i Johannes 5:19. Han nämnde det nettopp. Och i tog bibeltum. Og Jesus tog til låra, til Johannes 5:19. Jesus tog til låra og sier vi tøyl. Sannelig, sier tikkum. Såneren kan ikke gjøre av seg selv. Også der til. Ikke gjøre av seg selv. Og så sier han, men best det, og i hans erfaring gjøre, til det som han gjør såneren somløs. Ja. Og så der til. Hva kan du vite så, takk æren av? Akkurat. Når æren hansara som i okkon, og som god færen, og som god sonren, og som god til hele anten. Ja. Det en person. Ja. Som vi oi, også der til. Og til det vi tryggva. Vi tryggva ikke noen øren. Vi tryggva ikke opp en oppdøyling av at jag vet när man tror ju rättene och så det alltså. Nej. Det inte till. Tog sedan här som vi läser ut till Månsbrand när vi folk kom. Guds människa. Ja. Inte annan rangs människa. Nej, slett inte. Att jag vet det som lika med ger och inte minne goddomlige än vi och skulle vara till eviga tøyer. Og det suttja vi klart da vi lesa hvordan heter han ser man du høyre Jesus bia i Johannes 16 og det så grupande i høyre han bia han sier jeg ber ikke bare for Jesus men også for ødlom timer som vi trekk altså hvordan han sier jeg ber ikke bare for Jesus men for timer som vi åren tarra kommer til tryggva med som vi året tarra som halta fram kommer til tryggva med at det skulle være åt. Og hva sier han vi? 8 vi? Ja,
Ja. Att det skulle vara ett och det enda vi har det skulle vara ett akkom. Ja. Ja. Han sier fra vers 20 her, Johan Seidjan, jeg blir ikke bare for Jesu, men eis for teimen som vi årent herre komme til trykva med, at tei ødel skulle være eit, som to feir erste mer, og jeg jo ter, at eisne tei skulle være eit i okkom, for at heimen skal trykva at to har sendt med. Her er det sannløyga. Ja. Og han og i akkom, og i gode feirenon, og i Kristi Jesu, og i hele andan han uttalte vi og i akkom. Ja. Vi hele andan. Så du kan ikke nema vi hette her, hette det her som høylagt. Hette er Herren sjálvor, halka av rokkon, og vi halka i hånd. Ja. Og minne hoksan om sannløykan, blir ikke til å hava, utan at vi sjálve loje av det, altså. På en eller annan måte ble kriblingar, og tog også som god vil at vi skulle være fullkommen. Og også det Jakob sier til her, at og i enden av så noen kapitlet, første kapitlet, som jeg nevnte jo Jan om Jakob, altså det er så krypande at teka det tilsyn, ta en enda kapitlen, og han sier det til her, og hetta minnes det at jeg oppdaget den første fer, måtte flenne, at jeg var akkurat så løs, som hese mævren, som han grøyer fra her. Han sier det til her, at og i vers 21, at vi skulle lette av at euransko, og at han ønskap, som ender etter. Altså, det vil si at vi begynner vi ikke av hod til det ytla. Og det først, og i Rombrau skjei, så sier det at jeg som vil gjøre det gau, at ytla man tjastat. Og jeg har ångte kanskje selv haft det som en ombering. Ja, men varst du kvært? Han sier til at det er som vil gjøre det gau, at ytla man tjastat. Det vil si, som om at jeg øyer en rett til ångte, jeg får sin vilja. Men det er ikke det han sier. Han sier ikke det. Her var det mange henter. Hatta skælar ångkant viljan til åkken at gjøre det gau. Det er vil god alt som er i åkken, og som vi tror, ja. Men hatt halt som han jo sier til når han sted, at gamla mennesker okkar var krossfest ved honom, for jeg synte lika, men skulle være et lunch, så det ikke langt skulle tale han syntene. Så han sier så øyelig nekv om dette her, og i brøven og i skriften. Og så sier Jakob her i hesten, «Legge du av at øransko at han ønsker som ender etter. Og tærke vi spekføre mot i årene som plant og i tykk. Og som ment av frelsa svaler tykkere, det vil si, okkara svaler lov her. At vi være verande, det gav og vittner som har en atla, ja. Og men så legger han den til her, men vi gjør råsen, så ikke bare høyre tess, vi tog dara til kun sjølvar. Så om akkurat høyre i årsen, så er det som jeg måtte flenne at jeg leste til nek var så igjen, og jeg tenkte med meg selv, altså, dette er jeg. Så om akkurat høyre i årsens, og ikke gjør tess, han en som medvår, og jeg hikker at naturlig anlite søgnen og i speklet. Han hikker seg selv, for så er av sted, og glemmer alt for alt hvordan han sa ut. Og jeg måtte bare flenne at det snitt. Det så er svære, akkurat så er svære. Men en kvinne gjør ikke det. Hun lever alltid ved en spekle. Så selv er jeg, om det alt i ortene, og hikker på mannen og pojkar og røyner at gjør mestringar om at jag tror det är inte allt för det som tar det vara. Utan att. Jag vet inte hur vi tar sig ut, Paulus, det är för konna jag. Men så säger han här. Men tann och skoar in i fullkomna lov och frälselsens. Och heldur av i tog. Och här kommer det här. Så han verer ikke glamskor høyrere, men gjerar verksins. Han skal ha særlig versk. Hva er det som gjør det her? At han som skoar
in i fullkomna lov frelsesins. Altså, Guds människa att ha fullkomna. Skåar in i fullkomna lov. Loven till sig själva. Och helt av i tog så att han verer inte glömskor höjlare men gör versens. Han ska vara själv versen. Så det är att vi inte gevast. Ett år i hävande egenvänd av Jesus. Som för glädjen och för i honom då att honom då jag krosse. Och det är inte vannärna. Sitter nu i högre så jag har satt skott. Och så där hin. Hävande egenvänd. Så vi vet ansvar. Han är Jakob. Vet ju hon. Och så ska jag inte vi har läst det sista. Om onkel helt sig det ska gå då helt sig tonke så in i hemmen, men då är det hjärta så ut. Godster ska han säga ett lunches. Rein och löjtales godster kan för gå till färden rätt att vitsa, färles luncher i trångtorra och halta sig utåt kan hemmen. Och är påstående. Jag tror inte att säga till att det är färdigt att alltid så att är du i versen är han som fyller till. Og så er det sæler i versen og tann sælan og i versen heldig det avtalkaen av ham. Ja, akkurat, ja. Akkurat. Ja. Så er det vel det jeg sier. Ja. Så det er min rønt av det. Første som jeg drakne, og jeg hatt klar jeg ikke, hatt kan jeg ha, nei, han kan jeg ikke være ikke. Nei, det må onker annet gjøre. Så drakne i versen altså. Og så er det ikke høyligast av det. Det må ikke blive. Det må alltid være høyligast av hånden. Ja, jeg tykker at tryggvande kjenner akkurat det her, at ta i vidt uittøy som vidt, utan verskene som han har lagt reia framan undan. Ta det hendt her sælan, som faktisk er et uttrykk for øyra større glede, at hon helter okkon, altså ta vi akkurat som om vi ikke er ugesten heime til løtene, eller til så sjå man vi her, men innan ugesten kjenner vi en sånne visshet, og faktisk så må vi også, vi kunne ikke sarast, altså. Og vi taler så redan ikke av vi her. Ja, det er ångant til talen om å være for nærmere. Det er ikke ut i menneskene. Nei. Det vil ha mest til. Men hitt gamla som allikevel her, det er øyelig for nærmest litt, altså. Ja. Det kører alle tøyene på det, som det er i seg selv, altså. Men det er ikke det. Vi tar en veldig kraft som vi skal gjøre. Det. Men ta han akkurat sier det her året, men han som skovar inn i fullkomne lov frelsesins, og heldur av det. Ja. Og det kunne være sånn at man sier at man skulle hukte noe og skova inn noe, ja. Men det kan ikke være nærkere bedre enn fullkomne lov frelsesins. Ikke bedre. Nei, det er ikke bedre enn det. Jeg minnes det, jeg har også nevnt det, jeg var ikke med å nevnt det her. Da jeg en av skulle larvikar og jeg var ytla fra husen og så jeg vente hjemme, tror jeg. Jeg tog spillet ved meg til at jeg bare genka. Så vente jeg etter, jeg kunne fære neste tur. Så klarer jeg møte jeg likevel. Og så sier Annika ved meg at jeg kommer etter. Så jeg fære ikke noe vel hjemme fra. Det er noe som jeg gjerne vil låte av det her. At jeg var ikke rett og vidt Arne fære. Så søkte vi det her og løt og pratet og så. Så säger hon att det uttrycker att ja men du måste alltid minnas till att är fri alltid chatta. Fri alltid. Ja. Akkurat. Ja men är det nejt? Ja, så får jag också med till. Jag ska ge en hjälp. Ja. Så som Herren säger. Som en hjälp alltså. Så här är manglar jag. Tjata mig och alltså heter det Arensenten. Ja. Han sa han säger hjälpas oss. Ända och i häsen goddomliga som har hänt att han var han var lukka som mynt av malt och så var lufsande blåster så han var akkurat gå steg fram ta var inte.
Men hjälpasleis är han väl. Ja, det är annars har jag inte bruk för, jag har bruk för hjälp. Nej, nettopp. Och han fick en hjälp. Ja. Ja. Och han sa henne så länge så är jag färdig nöjd till sövna, men allt som hände här, ja. Att ville säga att du läser årtidsen 31 och du läser om heter årlevmåls kongs och heter det som Mauer han säger vi han. Alltså jag blir alltså skripen av att jag läser det här. Ta mamman tycker år, ja. Och vad säger hon vid sonen? Ta han för ut i livet. Och där känner vi det nekver väl till vad hon säger, ja. Och till årtusen jag insett vi, ja. Att det är bara så dyrbart att jag minnas jag. Årlevmals kongs, det är mor han så säger, ta en amen till han. Kvart skall det säga vi till sonor moin. Och detta känner nog mamman här, som vi tar vi nu. Ja, kvart sonor lusmuns. Ja, kvart sonor lyfta moina. Bara säger uttryckene. Vad är det som tröntjes den igen i hjärtan av sonen? Som sanger sig nu först om ut baden ut i livet. Och har det varit ett år till farväl, säger en sanger. Det är också en mammas sanger, ja. Och bara hans uttryckene. Kvart skall det säga vitte sonor moin. Ja, kvart sonor lusmuns. Ja, kvart sonor lyfta moina. Och jag ska inte färre nu till det första som hon säger, men så säger hon, donalia kon och kvar finner henne. Mänka möjren perlor är hon värd. Hjärsta vansannar lojtra henne och vinnekort tröjtrich. Hon ger honom gott och ankilt allar av det synar. Och så färd det lite inte långt ner i kapitlen. Det är det som mamman säger vid sonen och Aren han fer ut och i livet. Hvis jeg skiljer det. Ja. Alla kapitlen, Ja. Og til nekva løsninger av henne, og avmettlige vekrar. Men så stender dette i vers 3. Med vår henne kjenter i bøyporsen, da han sitter sammen i henne eldste land. Og så det at hon gjør og klatt, og hon leter, og hon hever eia vi. Og så kommer dette her, 80. verset. Sinner henne stod jeg fram, og prøysa henne lokkelige. Hva gjør det det? Jeg sa, mammorna som har myntar for egen av sonen. Ja, det er så utrolig hodtakende. Med hvor henne røysest og røsar henne. Menkar donalige kvinner men ånden mot det her. Vänlöjtje svojkor og väkerlöjtje fafång. Den kvinnan som öttast herran skal være røst. Lät henne få avvokst hanta henne og versk henne prøysa henne i bøyporten. Hvor det sånne som prøysa henne i bøyporten? Det er jo sånne henne. Altså, jeg sier, det er her som skriften også gjør så ofte, at det er mennesker tala till det som Herren vill och sucha för sig hur en kvinna är och öra vera och så framvägs. Det är mätta till gruppband. Ja. Det är människor är fantastisk skapningar till man måste säga. Jag också om det här som vi sagt att nu först i första Mosebok eller här i skaparna sjövna. Johanne, ja. Så det här det är faktiskt att jag har hört. Tui a føreskånd så har vi et åre menneske, og det er jo fellesheite for mann og kvinne, og vi kunne hava det som kvarskjinn, menneske til, eller som kventkinn, menneske hån. Og Victor Danielsen, han så valgt å bruke kventkkinnet. Og hvis du leser det her i første Mosebok og i kapittel 60, vers 60, at så sier Gud
Lät de okkon gjera menneskjo og boila de okkara til a vera okkon luik. Hon skal råa iver fiskenon i sjånon og fuglenon under himle, iver fænon iver atlar hjørne og atlon skryturn i hjørne skruja. Så skapte god menneskjona og i boilade søgnon, og i boilade gods skapte han henne. Som mann og kvinne skapte han teg. Og ta er så hugsa om at det kommer til med nødtid og tås om seg hjelpene som Adam tarvaje. Hva var det han tarva hjelp til? Det ble så øyelig røst for meg akkurat her. Han tarva hjelp til å få uttrykt Guds fotlemynd. Og det kunne han ikke selv. Tog at Gud skapte begge mann og kvinne og i bøylade synen som mann og kvinne skapte han henne. Jeg frågar alltså kventkina. Det är alltid också intressant. Ja, det. Och jag ser jämstå tog. Så och det är faktiskt det stora ute. Att vi kunde inte uttrycka bøylat godsa gör utan bägge. Nej, det blir still. Det blir still. Nej, slett. Nej. Och det kommer så att eisen till det som han så säger att du tar nästan så skapte Gud människorna och bøylat så och bøylat Gud skapte han henne som man och kvinna skapte han dig. Och nästan säger och Gud signar dig, Gud säger vitt dig nörrest. Ja. Vaks i tale, fytle i ørene, og gjør tikkene til herrar hennere, og rai og så videre, ja. Og altså, Adam hei ønskebøten finnes ensmadler, Eva hei ønskebøten finnes ensmadler, men til samans, så uttrykker de, altså, godsmyndene, som alle tøyene avvokster, som livande vokster, og haltande, ja. Og det skulle ta begge tvei til for jeg kunne uttrykke seg myndene. Det er utrolig vakkert. Helt ena standard, altså. Det er så valsikna. Og tog kommer mynden så, hun kommer så øyelig kraftig fram her i 17 Korinta. Og vi er ofte inne her i 17 Korint kapittel, jeg tror jeg enda vi, ja. Og han sier her, han tar om Moses och ända där ligger att i hjärtatarra ta i Moses vill lyssna upp och till svära till sig skölden som Paulus säger. Men ta ett vänta vid till Herren vill det som att i ligger till bort och Herren anden. Och vad är det här som anden är? Ande Herren säger, jo, här frälse. Fullkomna lov frälsesen, så. Och så säger han här men all vid som vi ankom för anledning att det är att gå in i fullkomlig lov frälsesen, så att han inte har några fyra. Du får inte hukt in i det, hvis du har några fyra, ja. Men alla vet som vi ankom för anledning avspeklat dårt herrans vara ombrøtt till så moment fra dårt till dårt som fra herran och anden. Och för fundamentet, det är ju Jesus själv, ja. Som vi så vara ombrøtt till det fullkomna myndena. Och just den tar han säger i 4 kapitlet 8 att tar det var hesa tjänastan. Ja. Som vi sa det inte emot. Så kommer den utsagna på 18 att vad det inte är. Att ta hava hesa tjänastan avspegla myndgods. Avspegla dårgods, ja. Så missar vi inte med det, nej, sidan. Vi har sagt att hon läser från en skamlig lögnegöten och vi handfärdig ork och så ärliga. Vi färs fram vid svitse och så framvägs. Nej, vi har lätt sannlökan öppna fram talar vi till samvisk och kvars människa. Och nu kommer det till framåt och ber att jag tackar emot det och till en evangelium okkara fjallt. Så det tar vi förtäpas till fjallt. Här som godtun känns nöjd med blinda hoxaner innan vantryggvande. Så det är inte suttja Jesus för evangelien. Men hentan skatt har vi till löjrödet. För att inom mätliga kraft ska vara så godtidsfråk. Så att det är så omätliga verkst. Alltså. Det är också med självan och öllvid som här vill kalla i hån människan. Ser man vid öllon.
otroliga växt att det har vi inte ju gator att det här. Hur så viktigt omsätter att det här. Men att det verkar. Ja. Och meter jag verkar. Och sen det kommer så långt ner och i kapitel 3, 4 ja. Att det är 2, 3 ja och så 4 ja. Här ångt i 16:e vers alltid. Vi minns att det inte mot. Nej, om så utvarses människa akkurat gånger till grundar. Så enter nudjast här och nu kommer allt rätta människa in. Enter nudjast av invarses människa akkurat. Det är från det. Tog trångt akkurat som stockt och lagt. Det är gängande grundar. Fiskar akkurat större och större iverflå. Och nu är det allt rätta människa. Är vi har fyllning av ord. Tog vi till här inte det känliga för jag, men det är okänliga. Känliga tog med det. Det är känliga rävet. Ja. Alltså det är motvirkande tog nye brautand. Gjer til a loive underfotare enn det var av. Tog jeg hetta teker vi i større og større grad og i mål til som vi ikke var gater i så leveløsens anta. Ja. Ja. Og Guds endamål vi øtlen hesten er skapta. Ta i han så som krona av skaparversen. Det sørste han gjør er å skapa mennesker. Og hva er så endamål tjånen? Jo, det er fellesskap. Og det er fellesskaper som er sprotten ut av kærleika. Og det er, jeg har kanskje nevnt åkt for meg, jeg halte det er så helt enn standande hoksa så her, at alt skaparverket er sprottet ut fra Guds elskande færgeshjärsta, og at hans er haksta innskje, hans er troan etter, det er etter okkom, mennesker, at hava dette her livande samband og samfellet vi han. Og det er endamålet her. Og i tilværen nu som er eisende, det er at ein og hver av okkom hever et livande samband vi pappokkere. Og jeg siterer, jeg vet ikke om det var, jo, det var alltid vært, jeg sendte ikke vært i morgen, så siterer jeg det her at her i 4 Korint 8, nei, i Rombraun 8, her som han sier at jeg fikk jo kjaldomsanda, så at det skulle øttast, at jeg fikk anda sånne rettas, og hun råpa vid Abba fæger, ja, og som mest jo at det innelige pappa, eller pappa, ja. Og hvor ser ikke opp til pappa sånn, altså. Enta ganske ofullkommen, men ikke jokkar egen. Men her har vi tar fullkomna pappa okkara, pappa, a gjøre, som og til dette her samband han ikke vi okken. At han er pappa okkara og videre bøtten hans her. Jeg minnes at det er samfellet, og så hodtog med at jeg var en 14 år gammel dronker, og det var først før jeg ført til voks, til samsmøter, og en smatler av Toft. For til havnere, 14 år. 2,5 var det, ja. Og Kjuraberg kom sin havn, og jeg først som var her, og man kjenner nek folk her, bare at jeg tog noen sover og satt til havner, og så for det, og innan Toft. Men så skulle jeg også fære 4,5. Og ta vær i havn, jeg lærte jeg male, og så var det grunninger som kom inn, og det var Andreasson som kom inn vi. Jeg takker falske som kommer i havna. Og jeg minnes ikke om det var nekker andre enn jeg. Nei, jeg halte ikke det var nekker andre enn jeg, han som skulle vi. Han skulle ikke en havna av en. Men det er så grunnig når kommer inn i havna, nå stender politiet fire. Det finnes ikke å vite til at det var for nekker folk ombord, og ikke nok ved redningsgreien, eller baten, eller belten. Og Vikke Larvøk, han var vi, og han hoppar på land, og han skulle kjøpe akkurat til konusøyna. Altså her var nok en kiosk ångstens, men det var sindra genk. Og han kommer så atter, men nå slipper han ikke ombord atter. For politiet vil ikke at nekker skal være ombord. Jeg slipper heller ikke. Og dette var øyelig løy opplevelse. Og så førte jeg, konen forsøkte jeg, og ikke med over den, altså. Og vi stannte så her.
Så säger han vi med tog inte med år säger han vi med att det var inte att Oliver ska såra Drellnes. Han är att ta skip som han förde klax till Kjellbro. Så var det att Polarkjöden. Nej, inte Polarkjöden. Polarfärjäta. Och där skulle komma havna. Och så för att ta salt, Drellnes. Vi började oss inte till detta skipet kom och så får vi ombord. Men kvart, nu var det kocken inte kom, han bor i Norge. Norska alle ett lärarlag, Øyre. Så han sylte Norge här först. Så kom kocken ombord och han var bara med att göra gåva maltøy och vi fick gåva maltøy. Men nu sank jag i däverfjorda. Vi kom och, men han var så gåvor vi och kom till ta var inte. Jag hade inte var köjrande mellan var och tvårare ta för allt rus. Så han kom så var vi och kom först. Och så några tackar salta. Och bara för hatta att jag vill släppa till samfällagsstävn och uppleva det här. Och här var så liver och vi blev så bara verande här uppe i brunnen till vi får äta. Otroligt har en så. Bara uppleva det. Ja, alltså. Han har speciellt att också om idé. Alltså, ja, idé. Samfärsel tog kan vi köra att och fram och bara till vi mötas det här. Alltså jag var 12 år gammal när vi slapp ut ur havnen. Det var långt vi slapp till annars åren. Det var Kirkebuar. Och så kunde man köra norr efter öd så länge som vi rack och så gänga det sista pettet om till bilarna som stod i hinnemännen. Men 12 år gammal, ta i 36, ta var så knutt samman och vi kunde köra till. Och nu körar vi alltså under havsens botten, ja. Ja. Du har korsjagt undersjötunnel här norr och jag har korsjagt undersjötunneln här. Ja. Och så mötas vi det här Skjeldafjord, mitt i mitten. Och Anja teker väl måldrag. Och ända mal är det samma, ännu det. Ja. Jag minns skulle se långt efter ända mal någon, alltså att vara samman och jag minns att jag först var inbjöd över här så var det. Da först vi bo i Gottfred, gamla Gottfred. Och otroligt det var så blev inbjöd över Imsastan. Jag har angat lov när vi inbjöd över 14 år gammal. Första färden. Ja. Så där man kom här för så var det man var så det mer center och 2 år äldre att det skiftade med en klacksvik och var han. Ja. Så i morgon är vi varit en ordentlig gav lir och i Ötlund tror jag som är vi låter nå i Söjarna. Och kan sitta här alltså är färdigt slett inte till att jag kan sitta och tåsa och ta väl till kärnvarp. Alltså det är aldrig någon lugn och drömt om mig själva. Tror jag att jag var rättligt smärgen. Da jeg var onkel, altså. Men utrolig langsel etter at oppleva samkommet lov. Sammen, vi begge ungdommer og manndommer og alderdommer. Ja. Og hver er det så langselen kommer fra? Ja, hver han kommer fra, ja. Han som er ta, og som er han det som du nevnte? Ja, så onkel så sterk som det. Nei. Og så til jeg ondre at som tog en fer, så ser man till att människor här som hon människan som du nämnde här att hur imest han är och hur imest Herren låter människor uppleva att han lägger dig till så in och täcker dig i fauna. Det säger sig ansöka. Ja. Och gör det till oss. Ja. Allt det här, Paul. Det som han uttrycker här i Efesosbrevet 1, ja. Han säger här i vers 5 att kärleka till kylan och framan undan att få sådana kort jag säger vi Jesus och Kristi efter fria raj viljasons nej dårsund till brus som han facknar i och vi och hin älskar. Att vara facknar alltså. Det är inte att tråka horn in men det är att vara så hjärtaliga välkomna. Vi har någon här vid ändelösningen när vi blå i hans herra.
fyrirgjeng syndana etter nøyrydgjødom i hans herra, som han ryglala kom i vlokken ødel visdom vid, ta han kun gjør det okko landarmal viljasvins. Og hetta her er landarmal. Og det er hushalt, etla, man kan säga verskatlan, så er onkel sagt brukt, og i fytling tøyana, så tar tøyene inne, at han atter skulle sauna alt til eitt i Kristus, det som i himmelen er, og det som i jøren er. Det er, altså, samme langselen som vi kjenner, vi kjenner at det er reende langselen etter, som hever vi god og gos åra gjerra, og som hever alt disse sikningen ut seg. Og som gjør det, vi bare blir vi på. Ja. Ja? Ja. Ja, vi nevnte at her nå enda då vi tog som vi börjar av, ja, og vi tvinner ikke det fram om det har fullgjort av verst, ja, som var fullgjort fra evnen der. Ja. Og vi kom til Vi finner det, ja. Kom til å ha funnet det fremme etter, altså. Ja, til Apostelsen 15, 18. Og dette her er altså Jakob som tåsar. Ja. Det er der kommer til Jerusalem, for jeg finner det av oss ned, om det nå er nøyert at halda lovene, eller om det nå mykje, vi trunner og nøyene, ja. Og han sier her at ta det helt opp at tala, altså, og det er så tratst, tog Jakob til året og sier til menn brøver høyre med, Simon har sagt fra hvor så god og i byrjan hei omhoksan om at teka navnet sin ut folk av hetningen. Vi hetta samsvær året profetene som skriver etter hetta skal jeg komme atter, og endurreisa fallene Kjallby og Davids, ja toftre henne skal jeg bygge opp og reise han opp atter, for jeg leivden av mennesken skal søtje Herren, atler hetningar som navnmåter nevnt iver, sier Herren, som gjør hetta, og så sier han, God kjenner fra evnen ødel verksøyne. Altså, det er utroligt, altså. Ja. Og tog sier han bare ikke at han har, at jeg halte tog at det ikke øyre vil ha gjort av en torsfor, tøytningen om, og vi venter videre god. Ja. Det er helt en standande til. Det vil være løyte nå i seg fullkomne og fullgjørt og verskene fra evnløykene det av oss. Det er akkurat det, altså, det er, og Jakob, hei, han skilte jo det fullt ut, men åpenbart var det ikke alle som fylte jo han etter som skilte det. Det var det som var kommet fra Jakob til Antiokia, som skapte ballatene, som gjør at her måtte møtes i Jerusalem, og halte han der fonten. Ha? Og hva er det som løser opp i ødelen ned? Jo, Jakob. Ja. Ja, her ser du en mann som så løyte han ville gjøre på seg selv. Men det dreier seg ikke om han. Det var dette som han takk svig, ja. Og det ser du i skriften, og her er det begynt å være sammen det bedre nå. At det ser seg løyte latt nå, altså. Bare som du leser, at han får da be om lika med Jesus, altså. Og han er vel ikke Jesus nått. Nei, det var Josef for han Mattea, for å be om lika med, ja. Øysen er Nicodemus kom. Han som fyrre over i tjånen av nått. Han kom øysen. Og så jeg sier, og til åndrast han. Til åndrast alt livet her. Hvor kom? Jo, det var Jesus for Mattea. Han er en av grøv gjørta til han. Øysen. Så det er ikke noe grøv, altså. Han var i det, han var en sånn fremmot og stendet innastans om grøven, altså. Det var ikke hans var grøv. Det var grunn i okkara grøv han får nyr i. Eller inn i. Ja. Og så stendet om Øysene kom han som han er i tåsa ved natt. Ja. Ja, nu är vi nog fan river alla tog. Ja, kan du be en av bøn? Ja. Vel? Fej, tack för det. Jag vet att kunna ha sitt här och
Det må være 1000 for grøy og ødlån hæsson. Og de som skulle hitja til atter og taka vekk det som kanskje ikke skal være, og det som særlig skal være for å ta fram og italiaus som det øyre at være lust i. Og angat høy som tar man sitter her, kjenner vi akkurat egne og folk kan løyka. Men vi mest og jakken han, som virkar og jakken og fære og kan bære vilja, og virkar etter sånne gode vilja. Og til tog godt, fæger okkara i himle. Å Herre, takk for det. Takk for det tunna nerver. Takk for det tunna lovgjevande nerver. Takk for det tunna brøytande nerver som kjøtt skal komme fram. Da jeg tog jeg inn og rittrokken bort og teker dere inn i dårtene være kjøtt her. Det kan være, jeg vil færre ulike om noen, men det kan også være dette like med brottlige. Det er dårlig gjørst og rikt bort av være sammen med Herren. Og Herre, takk for det, og takk for det. Alt i Jesu navn. Amen. Amen. Så var hesen parten av hjertemål kom det enda, og vi får takke for jokken, og vi Anja Hansen, som tek seg av opptøket og av at redigere, Ronny Pettersson, som tek seg av det lovtekniske, Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesper, og parter av hjertemål som har vært, her kan du finne av YouTube, om du leter etter Iktus Sjønvarsp. Og hesten i parsten, han fyrir så eisne kom her, og han kommer eisne å være senter av Kristelig Kringvarsp, en annen fyrir. Tusen takk for Jesper.